Ja, pris jo, det sa sist at kanskje vi skulle begynne å se litt på Paulus brev til Titus. Og det er et av de korte brevene, kalles gjerne pastoralbrev sammen med Filemon og Timoteus breven. Men det er et viktig brev som Paulus betror sin unge venn og medarbeider, som står hans hjerte veldig nær. Paulus, han var jo hedningens apostel, og Titus, han var hedning. Han hadde hverken jødisk far eller mor, i motsetning til Timoteus, som hadde jødisk mor og bestemor. Så hadde altså Titus ingen jødiske foreldre, men han kom ikke fra noen kirke. Han kom liksom ikke inn via jødedom eller noen annen tro, men han kom fra ville verden. Paulus skriver til han kom fra ville verden. Og Paulus hadde en veldig tillit til denne unge mannen, for han ber han reise til Kreta og innsette eldstebrødre. Det var den viktigste stillingen du kunne ha i Guds menighet. Så han ba han reise dit og ordinere eller innsette eldste til å ta vare på den menigheten som Paulus hadde vært med å danne der på Kreta. Og så vet vi at han sendte han også rundt for å samle inn penger. Og vi skal se litt på de tingene, for når vi leser i begynnelsen der, så står det Paulus, Guds tjener og Jesu Kristi apostel, til å føre Guds utvalgte til tro og til å kjenne den sannhet som hører til Guds frykt, i håp om evig liv, som Gud, han som ikke lyver, har lovt fra evige tider, men nå, i sin tid har han åpenbart sitt ord i den forkynnelse som ble meg betrodd efter Guds, vår Faders, befaling til Titus, min ekte sønn, i den felles tro, nåde og fred fra Gud Fader og Kristus Jesus, vår Herre. Her er det at Paulus kaller seg Guds tjener. Han sier Guds doulos, som betyr Guds trell. Han hadde vært en trell av synden, og det skriver han selv om, og den han tjente synden. Han skriver veldig sterkt om det. Mange steder, men ikke minst i Rombrevets 6. kapittel, så skriver han hvordan han hadde vært en trell under synden. Men nå har han altså gått i en total annen tjeneste. Ingen som er trell kan tjene to herrer. Kan ikke ha to jobber. Er du trell, så er du fullstendig 100% ansatt og i tjeneste hos den som du tjener. Men hvis du leser for eksempel i 2. Timoteus, i det andre kapittelet, Og i det 24. verset, så skriver han der om seg selv: men en Herrens tjener må ikke stride. Han må være mild mot alle. Så her ser du at han kaller seg Herrens tjener. Han er altså Guds tjener, og så er han Herrens tjener. Hvis du går til Galaterbrevet, 1. kapittel, og 10. vers, er det ikke det, så finner vi at han gir seg selv enda en titel. Han sier: taler jeg nu mennesker til vilje eller Gud, eller søkte jeg å tekkes mennesker, da var jeg ikke Kristi tjener. Her ser altså Paulus, han har kalt seg for Kristi tjener, han har kalt seg for Herrens tjener, og han kaller seg her i Titus for Guds tjener. Nå vet vi at Bibelen sier at ingen kan tjene to herrer, så det kan ikke være slik at han tjener forskjellige personer i en treenighet. Han må tjene en og samme. En og samme. Så når han tjener som Guds tjener, og som Herrens tjener, Kyrios, eller Jehovas tjener, og han tjener som Kristi tjener, så er det altså samme tjenesten som han har, for ingen kan tjene to herrer. Så skriver han videre her at han er Jesu Kristi apostel. Jesu Kristi apostel. Og det viser at brevet, det er skrevet i en apostolisk myndighet. En aposteltjeneste, en helt spesiell tjeneste, grunnleggende tjeneste. Han skriver som en som ikke bygger på fremmed grunnvoll. Han sier han satt sin ære i å forkynne evangeliet, ikke der det allerede hadde vært forkynt, for at han ikke skulle bygge på fremmed grunnvoll, men en apostel, en som er grunnleggende i sin forkynnelse.
Apostelen, det er den som danner en menighet. Den som danner menigheten ut ifra en ny oppenbarelse, ut ifra direkte Guds oppenbarelse som man ikke har fått det fra mennesker. Det er en apostel. Hvis du leser for eksempel tilbake til Galaterbrevet igjen, så sier han der i første kapittel, så forsvarer han seg i det 11. verset, at han er Kristi tjener. Jeg kunngjør dere, Galaterbrevet 1, 11 og 12, jeg kunngjør dere, brødre, at det evangelium som er blitt forkynt av meg, ikke er menneskeverk, for heller ikke har jeg mottatt det eller lært det av noe menneske, men ved Jesu Kristi oppenbarelse. Jesu Kristi oppenbarelse. Så han har fått dette ved direkte oppenbarelse. Så er det slik at når da Paulus som apostel kommer til et sted og grunnlegger en menighet, så er det altså ingen menighet fra før. Han kommer ikke som forkynner i en menighet i sitt apostelembete, så er hovedsaken den grunnleggende. Og han skriver også i forbindelse med dette til Titus om grunnleggende sannheter når det gjelder Titus tjeneste i menigheten som han skal gå inn i 1. Korinter 12. kapittel. Så står det det 28. verset. I det 28. verset så står det: og Gud satte i menigheten først noen til apostler, for det andre profeter, for det tredje lærere, så kraftige gjerninger, så nådegave til helbrede, styre, forskjellige slags tunge, er vel alle apostler. Han sier Gud satte i menigheten noen til apostler. Men hvordan kan Gud sette noen i menigheten til å være apostler, når apostelen er den som grunnlegger menigheten? Det er jo det som er det interessante, at her er det altså at Gud satte apostler i menigheten. Han satte apostler. Hva betyr det? Det betyr at Gud har en menighet på stedet før apostelen kom. Apostelen er den som starter menigheten, men hvis apostelen er den som starter menigheten, og Gud satte i menigheten noen til apostler, så må det bety at menigheten er der før apostelen kommer. Stemmer det som står i Apostlenes gjerning i det 18. kapittel da? Hvis vi går til Apostlenes gjerning og 18. kapittel, så finner vi at Paulus kommer til bak til Antiokia. Først kommer han til Korint, og når han er i Korint så møter han motstand. Men så ser vi der i det 9. verset: og Herren sa til Paulus i et syn om natten: frykt ikke, men tal og ti ikke. Jeg er med deg, og ingen skal røre deg for å gjøre deg ondt, for jeg har meget folk i denne by. Jeg har meget folk i denne by. Ser du? At, der ser du altså at Paulus kommer til en by og forkynner evangeliet, og så er det at Gud har folk i byen før Paulus kom. Det er bare det at den apostoliske tjenesten, den er med å få dem frem. Det er en veldig viktig sannhet. Og jeg tenkte på et annet vers også, som vi leser i det 13. kapittel i Apostlenes gjerninger, i det 48. verset. Det er Guds ord til Paulus. Vi finner det her, at Gud talte til dem. Og så sier han i det 47. verset: for så er Herrens bud til oss, jeg har satt deg til et lys for hedninger, for at du skal være til frelse inntil jordens ende. I jordens ende. Da hedningene hørte det, ble de glade og priste Herrens ord, og de tok ved troen så mange som var utsett til evig liv. Så når Paulus kom til stedet, så var det altså allerede mennesker som hørte Herren til. Som han sa, jeg har meget folk i denne by i Korint, altså en hedenske by i Korint, uten at det hadde vært en eneste forkynner, så har Gud allerede utvalgt fra evighet noen til å være sine. Og så står det her i dette som vi leser i 30. kapittelet, 48. vers, at de som kom på møtene, de som hørte Paulus, de tok ved troen så mange som var utsett til evig liv. Det som vi holder på med her i Titus, at Paulus er Jesu Kristi apostel, det viser at brevet var ikke bare til Titus, men det var et brev som gjennom Titus skulle formidles til menigheten
rundt omkring der som Titus var, og ikke minst til menigheten på Kreta, som Paulus gir Titus et spesielt oppdrag å nå ut til. Hvis du ser 1 Timoteus 1:1, så ser du at Paulus gir rede for sitt oppdrag. Han sier hvorfor han er apostel. Så sier han: Paulus, Kristi Jesu apostel, efter befaling av Gud vår frelser og Kristus Jesus vårt håp. Han sier at det er etter Guds befaling. I 2 Timoteus 1:1 så skriver han det på en annen måte. Han skriver: Paulus, ved Guds vilje, Kristi Jesu apostel, til å kunngjøre løfte om livet i Kristus. Altså her er han for å kunngjøre livet, løfte om livet i Kristus. Og hvis du ser da det som vi holder på å lese i Titus, så er det Paulus, Guds tjener og Jesu Kristi apostel, til å føre Guds utvalgte til tro. Føre Guds utvalgte til tro. Så sier han: og til å kjenne den sannhet som hører til Guds frykt, i håp om evig liv, som Gud, han som ikke lyver, har lovt fra evige tider, men nå i sin tid har han åpenbart sitt ord i den forkynnelse som ble meg betrodd etter Gud vår frelsers befaling. Så han, vi finner motsatsen i, vi finner motsatsen. Det er de som kommer inn med avvik. Hvis du finner 1. Johannes brev, så ser du at det er en motsats når du leser det 2. kapittel og 19. og 20. verset. Så sier han: de er gått ut fra oss, men de var ikke av oss. For hadde de vært av oss, så var de blitt hos oss. Men det skulle bli åpenbart at ikke alle er av oss. Så er det altså et avvik, noen som kommer inn med avvik. Så sier han i 20. verset: men dere har salvelse av den hellige og vet alt. Vet alt. Det betyr ikke at vi vet alt, selv om det står her. Men dere har salvelse av den hellige ånd og vet alt, fordi vi har tilgang til den, vi har tilgang til dens, til den kunnskap som er i salvelsen. Jeg var vel inne på det i et møte, om det var her eller et annet sted. Men det er en veldig viktig ting. Dere er salvet med den hellige og vet alt. Altså vi har tilgang til all den kunnskap som er i salvelsen. Og du kan si på en måte så er det tilsvarende som om du har et leksikon. Skjønt et leksikon blir bare enda mer fattig da. Men hvis du har et leksikon, så kan du si, hvis du sitter med verdens største leksikon da, Great Britannica Encyclopedia, hvis du sitter med det i 24 massive tjukke bind, så er det liksom samlet all verdens kunnskap. Så da kan du si der du sitter for det, at jeg har verdens største leksikon og vet alt. Med andre, du har tilgang til å kunne finne frem til kunnskap om alle ting. Så når han sier her at dere er salvet med den hellige og vet alt, så betyr det at dere har fått en salvelse som gir dere opplysning om alt hva dere trenger til i det øyeblikk dere trenger det. Han sier, i motsetning til de som er gått ut ifra oss, de hadde ikke denne salvelsen, de hadde noe som ikke passet med salvelsens kunnskap. Derfor så sier Johannes at de er gått ut ifra oss. Hvis du tar i Titus og det 10. verset, så ser du at disse som er gått ut og som ikke passer inn i de nytestamentlige menighetene grunnlagt av apostlene og ikke minst Paulus, de som ikke passer inn der, det var hovedsakelig jøder. 10. verset: for det er mange gjenstridige som farer med tomt snakk og dårer folks hu, helst de av omskjærelsen. Helst jødene. Det er hva Paulus skriver om jødene. Det er jo ikke sånn ord som står sitert i disse jødebladene i dag, men det skriver han, at disse skal en målbinde, for de neddrever hele hus ved å føre utilbørlig lære for ussel vinnings skyld. Det tror jeg kan sette som en overskrift på masse av det som driver som misjon blant jødene i dag. Det er de driver med utilbørlig lære for ussel vinnings skyld, og de driver med tomt snakk.
og det helst i omskjærelsen. De er veldig åpne for det. Der skal en kolossal oppenbarelse av Guds kraft til å frelse en jøde som sitter fast i jødedommen. Det skal det. Så er det at vi leser i 1. Timotheus, det 6. kapittel. Det 6. kapittel og det 3. verset. Der står det, dersom noen farer med fremmed lære, og ikke holder seg til vår Herre Jesu Kristi sunne ord, og den lære som hører til Guds frykt, ja, så er han altså oppblåst, skjønt at intet forstår, men er syk for stridsspørsmål og ordkrig, som holder avvind, kiv, spotto, ond mistanke, stadig krangel blant mennesker, som er fordervet til sin sinn, har tapt sannheten, fordi de akter Guds frykten for en vei til vinning. Så her er det Paulus, han går i rette med det som han selv skriver om her da, i Titus brev, at han er en sann tjener av Gud, for å føre de utvalgte til tro, og han tåler altså ingen innblanding i den forkynnelsen som forvirrer dem på noen måte, så er det at i den apostoliske tjenesten så er det Paulus bringer inn noe som ingen av de andre apostlene, ingen av Jesu apostler, hadde sett eller hørt om. Jesus hadde ikke forkynt dem det. Men Jesus forkynte Paulus noe som ingen av de andre noen gang hadde hørt i de 3,5 år Jesus var sammen med sine disipler, 42 måneder, 1260 dager underviste han dem, siden underviste han dem i 40 dager etter sin oppstandelse, før himmelfarten, og så kom han altså tilbake og underviste apostlene. Helt frem til Paulus så kom, var det aldri en som hadde fått åpenbarelse av den hemmelighet som Paulus fikk åpenbarelse om. Og da skriver han det videre her, i håp om evig liv, som jeg leste tidligere, som Gud, han som ikke lyver, har lovt fra evige tider, men nå i sin tid, Gud har tider når han vil åpenbare ting. Nå i sin tid har han åpenbart sitt ord i den forkynnelse som ble meg betrodd etter Guds, vår frelsers befaling. Ser du? Her er det at han sier at det er etter Gud, vår frelsers befaling. Så er det altså Gud som er Paulus frelse. Det er ikke det vi skal sanse ved. Men hvis du går til det 3. kapittel og 6. verset, så sier Paulus, som han rikelig er utøst over oss ved Jesus Kristus, vår frelse. Så enten har Paulus to frelsere, eller så er det samme frelseren, altså Jesus Kristus og Gud. Så her skriver han at det er noen ting som er blitt åpenbart for ham, og som ikke de andre har fått se, men som Gud i sin nåde har betrodd han. Det er en betroelse, evangeliet, før de utvalgte til tro. Så vi ser at det ordet, det er betrodd meg, sier han i det 3. verset, betrodd, det er et veldig sterkt ord, egentlig. Det betyr å stole på og innvie i. Altså det betyr at du stoler på en, så at du meddeler det til noen, fordi du har full tillit, og det er vel det som ligger i det norske ordet betrodd, som er et veldig godt ord egentlig. Så hvis du går til 2. Timotheus, det 2. kapittel, og 10. verset, så sier han, derfor tåler jeg alt for de utvalgte skyld, for at også de skal vinne frelsen i Kristus Jesus med evig herlighet. Hvis du går til 4. kapittel og 17. vers, så sier han, men Herren stod hos meg og styrket meg, for at forkynnelsen skulle fullbyrdes ved meg, og alle folk får høre den, og jeg ble fridd ut av løvenskap. Hvis du går til Romerbrevet 16, så nevner han det der hos Romerbrevet 16, og der sier han i det 25. verset, så sier han, han taler om noe som han betrodde, noe som han må få frem til de utvalgte, noe som er maktpåliggende for ham, så sier han i det 25. verset, men han som er mektig til å styrke dere etter mitt evangelium og Jesu Kristi forkynnelse, etter åpenbaringen av den hemmelighet som har vært fortidd i evige tider, men nå er kommet for lyset, og ved profetiske skrifter, etter den evige Guds befaling, kunngjort for alle folk, for å virke troens lydighet. Det skriver han. Han, den ene vise Gud, ved Jesus Kristus, være æren i all evighet. Amen.
Hva var så Paulus syn på utvelgelsen? For han skriver der til Titus at han er Jesu Kristias apostel for å føre de utvalgte til tro. Før de utvalgte tro, ingen andre, men før de utvalgte tro. Hvis du leser i Galaterbrevet 1 igjen, og går til det 11. verset, så sier han: «Jeg kunngjør dere, brødre, at det evangelium som er forkynt av meg ikke er menneskeverk, for heller ikke hadde mottatt og lært deg noe menneske, men ved Jesu Kristi åpenbarelse.» Så skriver han i Efeserbrevet, han skriver altså at det er et evangelium som er kommet til ved åpenbarelse. Så skriver han videre her, hvis vi går til Efeserbrevet, det første kapittel, så skriver han om utvelgelse, og det er så flott alt sammen. Han skriver i det 3. verset: «Lovet være Gud over Herre Jesu Kristi Fader, han som har velsignet oss», altså har, det er noe som skjedde før, «med all, har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus, liksom han utvalgte oss i ham før», altså på samme måte som vi er utvalgt i ham før verdens grunn ble lagt, så er vi altså velsignet med all åndelig velsignelse før verdens grunn ble lagt. Det henger sammen, ser du, i en setning. «Liksom han utvalgte oss i ham», 4. vers, «før verdens grunn ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for hans åsyn, i det han i kjærlighet forud bestemte oss til å få barnekår hos seg ved Jesus Kristus etter sin viljes frie råd, til pris for sin nådes herlighet som han gav oss i den elskede, i hvem vi har forløsningen ved hans blod, syndens forlatelse, hans nådes rikdom, som han rikelig gav oss i og med all visdom og forstand, i det han kunngjorde oss sin viljes hemmelighet etter sitt frie råd, som han fattet hos seg selv, om en husholdning i tidens fylde, at han atter ville samle alt til ett i Kristus, både det som er i himmelen og det som er på jorden, han i hvem vi også har fått arvelodd, etter at vi forut var bestemt til det, etter hans forsett, som virker alt, etter sin viljes råd, for at vi skulle være hans herlighet til pris, vi som forut hadde håpet på Kristus.» Han taler om at det er noe som er sikkert og fast, og som går tilbake til evigheten. Hvis du går til Romerbrevet 9 og vers 23, han taler om et utvalgt folk, og dette utvalgte folket, det består både av jøder og hedninger. Så taler han i Romerbrevet 9. kapittel, og i vers 23 så står der: «Så at han også kunne kunngjøre sin herlighetsrikdom over miskunnhetskar, som han forud hadde berett til herlighet, og til å bli slike kalte han oss, ikke bare av jøder, men også av hedninger. Som han sier også til Hoseas: det som ikke er mitt folk vil jeg kalle mitt folk, og henne som ikke er elsket vil jeg kalle min elskede. Skal se på det sted hvor det ble sagt: det er ikke mitt folk, der skal de kalles den levende Guds barn. Og Esaias roper utover Israel: om tallet på Israels barn er som havet sand, hør nå, så skal bare levningen bli frelst. For sitt ord skal Gud, skal Herren utføre hastig fyllbyrde på jorden.» Så man taler videre her nede igjennom, og så sa han, så taler han om denne utvelgelsen og ned igjennom, og det kunne vi sånn sett ha lest alt sammen. Men så sier han her, og når han har talt ut igjennom, det kan du lese for det er veldig interessant, så sier han i kapittel 11 og vers 7, vers 7, så sier han: «Hvor deres altså, det som Israel attrår, det har det ikke nådd, men de utvalgte har nådd det, de andre er blitt forherdet. Som skrevet er: Gud ga dem en treghetsånd, øynene de ikke se med, ører de ikke høre med, inntil den dag i dag. Og David sier: la deres bord bli dem til en strikk og en snar og en felle, og en gjengjeldelse for dem. La deres øyne bli formørket, så de ikke ser, og bøy alltid deres rygg.» Så kommer han da videre ut i det samme kapittelet til vers 25: «For jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om denne hemmelighet, for at dere ikke skal tykkes dere selv kloke, at forherdelse delvis er kommet over Israel, inntil fylden av hedningene er kommet inn, og
således skal hele Israel bli frelst, som skrevet her, fra Sion skal redningsmannen komme, og han skal bortrydde ugudeligheten fra Jakob. Han sier altså i det 26, således skal hele Israel bli frelst. Det stemmer da med det som han sier, altså som jeg leste i 9. kapittel og 24. verset, og til å bli slike, altså miskunnighetskar, så kalte han oss ikke bare av jøder, men også av hedninger. Hva er det Paulus skriver her? Dette er jo noe som vi kjenner godt til alle sammen, selvsagt. Men det som han skriver, det er altså at det er et folk som heter jøder. Det er et folk som er utvalgt. Som er utvalgt til Kristus. Av både jøder og hedninger. Og dette folket, det er det som Bibelen i det Nye Testamentet kaller jøder. Og så er det det som Bibelen kaller Israel. Det er det folket som Bibelen kaller Israel. Det er et folk både av jøder og hedninger. Hvis du går til Galaterbrevet igjen, så sier han i det aller siste verset i Galaterbrevet. Alt dette kan vi komme inn på mer i detaljer en gang vel, så vil tiden gå helt ifra oss. Men han sier det 16. verset. Så sier han i det 15. verset, for verken omskjærelse eller forhud, altså jøde eller heden kan du si, er noe. Verken omskjærelse eller forhud er noe, det er det samme som altså jøde eller hedning. Men bare en ny skapning. Altså her gjelder ikke lenger dette med jøde og hedning, men bare en ny skapning, og så mange som går frem etter denne rettesnor, altså at det er bare en ny skapning, fred og miskunn være over dem og over Guds Israel. Ser du? Guds Israel, det består altså både av omskjørende og uomskjørende, det består både av jøder og hedninger, som er valgt ut til å være et folk i Gud, forstår du, et folk i Gud. Så han taler om det, Paulus, og taler om den hemmelighet som ble han betrodd og skulle forkynne disse underbare sannhetene som var til frelse også for hedningen, at de var medarvinger og medregnet. Vi skal ikke ta og gå helt i detalj på alt det der, men dette med hele Israel, så kan man si, hvem er det som er jøder da? La oss gå til Romerbrevet det andre kapittel. Romerbrevet det andre kapittel. Bibelen er den rette bok å gå til hvis man skal vite svar på ting. Men man er mer og mer forvirret, i hvert fall gjør jeg det hvis jeg skulle lese alle de religiøse bladene. Men her står det altså i det 28. verset og 29. Kapittel 2. Romerne 2 og vers 28. For ikke den er jøde som er det i det åpenbare, heller ikke er det omskjærelse som skjer i det åpenbare på kjøttet, men den som er jøde i det skjulte, han er jøde. Og omskjærelse er hjertets omskjærelse i ånden, ikke i bokstaven. En sådan har sin ros ikke av mennesker, men av Gud. Hvis du da går til Romerbrevet 9, vi var innom det, bare la oss se igjen. Romerbrevet 9 og vers 7 og 8. Så står der, kan ta vers 6 med. Dog ikke som om Guds ord har slått feil, for ikke alle som er av Israels ett er derfor Israel. Heller ikke er alle, fordi de er Abrahams ett, derfor hans barn. Men i Isak skal det nevnes deg en ett. Det er ikke kjødets barn er Guds barn, men løftets barn gjelder til etten. Dette han sier i Galaterbrevet, at i Isak skal det nevnes deg en ett, og denne etten, sier han i Galaterbrevet 4, det er Kristus. Så den etten som Abraham har etter løfte, det er Kristus-etten. Det er veldig viktig at vi kan disse sannhetene. Ser det, for det er en enorm forvirring som er ute og går i dag. Og jeg ble angrepet på e-mailer om dagen her, så det fjerner fyker, for det at jeg står for disse sannhetene som er definitivt bibelske, men som er så imot all sunn fornuft i dag. Hvis du går til... Ja, tenk på Galaterbrevet. Hvis du går til Galaterbrevet, så sier han i det 13. verset, i det 3. Galaterbrevet 3 og vers 13. Han taler først og gjør rede for at lovgjerning, altså jødenes dokument, det duger ikke til rettferdiggjørelse. Han sier i slutten av det 11. vers, den rettferdige ved tro skal han leve. Ingen blir rettferdiggjort for Gud ved loven, for den rettferdige ved tro skal han leve, men loven har ikke noe med troen å gjøre, men den som holder det skal leve derved.
Kristus, 13. vers, kjøpte oss fri fra lovens forbannelse, i det han ble en forbannelse for oss, for det er skrevet, forbannet er hver den som henger på et tre, for at Abrahams velsignelse kunne komme over hedningene i Kristus Jesus, så vi ved troen kunne få ånden som var oss lovet. 16. verset, nå ble løftene gitt Abraham og hans ett. Han sier ikke, og dine ettlinger som om mange, men som om en, og din ett, og det er Kristus. Altså, Abraham har bare en ett, som er løftets ett, og det er Kristus, ikke sant? Det er Kristus. Legg merke til, det var Paulus skriver der, han skriver, løftene ble gitt til Abraham og hans ett. Løftene ble gitt ikke til en ett som om det var mange, men løftene ble gitt til en eneste ett i entall, en med aksent til gy over, en numerisk ordet er had, som betyr en i entall, og denne ene i entall er Kristus. Så det som Abrahams velsignelse, Abrahams løftes velsignelse skulle tilfalle, det var ikke jødefolket som sådan, men det var Kristusetten. Det var jødefolket, stjerneetten, løftesetten. Det er veldig klart og tydelig for den som vi leser det, så sier han her, løftene ble gitt Abraham og hans ett, og denne etten er Kristus. La oss gå tilbake til Rombrevet 9, så sier han at heller ikke alle, 7. verset, fordi de er Abrahams ett, er derfor hans barn. Men i Isak skal nevnes igjen ett, det er ikke kjødets barn, er Guds barn, men løftets barn, regnes til etten. Ser du nå, igjen så sier han, det er de som har løftet. Løftene blir gitt til Abrahams ett, ikke så mange, men som en. Det blir gitt til de som er i Kristus. Og her sier han det igjen, men løftets barn regnes til etten. Ser du? Løftets barn regnes til etten. Det er veldig viktig å få tag i. Veldig viktig å få tag i. Hvis du går da til Romerbrevet, Romerbrevet 4. kapittel, og 9-13. verset, så sier han, gjelder nu, han sier, salig er de hvis overtredelse er forlatt, 7. vers, og hvis synd er skjult, salig er dem mann som Herren ikke tilregner synd, gjelder nu denne saligprising de omskårne, altså jødene, eller også de uomskårne, hvilket vil si hedningene. Vi sier jo at troen ble regnet Abraham til rettferdighet, hvorledes ble den da tilregnet ham, da han var omskåret, eller da han hadde forhud? Ikke da han var omskåret, men da han hadde forhud. Og han fikk omskjærelsens tegn som et seil på rettferdigheten ved den tro som han hadde da han var uomskåret, for at han skulle være far til alle de uomskårene som tror, så rettferdigheten kunne tilrennes også dem, og far til de omskårene, altså jødene, som ikke bare har omskjærelsen, men også vandrer i fotsporene av den tro som vår far Abraham hadde da han var uomskåret, for ikke ved loven fikk Abraham eller hans ett i løftet at han skulle være arving til verden, men ved troens rettferdighet. Gud singler ganske tydelig ut et folk som Paulus kaller at han er apostel til de utvalgte, for å føre de utvalgte til tro. Veldig viktig ting. Så sier han videre her i det som jeg leste fra Titus da, så sier han her videre, for å føre de utvalgte til tro og til å kjenne den sannhet som hører til Guds frykt. Altså alle de utvalgte skulle få del i den sannhet som hører til Guds frykt. Hva er den sannhet som hører til Guds frykt? La oss ta 1. Timoteus 3,16. Dette kan vi vel utenat, men kan ta det for det. Den sannhet som hører til Guds frykt, som enhver må bekjenne. Stor er den Guds fryktens hemmelighet. Gud ble åpenbart i kjød. Rettferdiggjort i ånd, sett av engler, forkynt blant folk, så tror de verden opptatt i herlighet. Han sier Gud er åpenbart i kjød. Det er Guds fryktens hemmelighet. Han sier at han er apostel for å føre de utvalgte til kjennskap om den sannhet som hører til Guds frykt. Hvis du tar 1. Timoteus igjen, det 6. kapittel, 1. Timoteus 6. kapittel, og 3. verset,
Dersom noen farer med fremmed lære og ikke holder seg til vår Herre Jesu Kristi sunnord og den lære som hører til Guds frykt. Ja, hva er det for en lære som hører til Guds frykt? Jo, Paulus nevner det først av alt. Gudfryktighetens hemmelighet er nummer én. Gud ble åpenbart i kjød. Han sier, hvis noen ikke har den læren som hører til Guds frykt, da er han oppblåst, skjønt han intet forstår. Og det er et fellesnevner på alle treenighetslærer. De er oppblåst og skjønner ingenting. Det er Bibelens egen ord. Hvis du går til Kolossenserbrevet, så skal ikke vi være oppblåste fordi vi har fått det, det er ikke så å forstå. Men Paulus sier det, at hvis de ikke griper den lære som hører til Guds frykt, så er de oppblåste, og enda de intet forstår. Vi tar Kolossenserbrevet 1:27. Han sier, han taler om den hemmelighet som har vært skjult fra alle tider og slekters oppgave, men nå har blitt åpenbart for hans hellige, vers 27. For hvem Gud ville kunngjøre vår rik på herlighet, denne hemmelighet iblant hedningene, det er Kristus iblant dere, håp om herlighet. Kristus iblant dere, håp om herlighet. Så sier han i det andre kapittelet og andre vers videre der, for at deres hjerte må betrøstes, så de knyttes sammen i kjærligheten og frem til hele rikdom, da den fullvise innsikt til kunnskap om Guds hemmelighet, det er Kristus, i hvem alle visdommens og kunnskapens skatter er skjult til stede. Dette sier jeg for at ingen skal dåre dere med lokkende tale. Det er den sannhet som hører til Guds frykt. Hele rikdommen av den fullvise innsikt, sier han i det andre verset, at dere må knyttes sammen i kjærlighet og nå frem til, altså kjærlighet til sannheten, knyttet menigheten sammen, inntil de nådde frem til hele rikdommen av den fullvise innsikt, til kunnskapen. Og da er det at andre bibeloversettelser har oversatt det slik, jeg har flere andre bibeloversettelser som har oversatt det slik, at jeg må nå frem til den fullvisse innsikt, til kunnskapen om hemmeligheten i Gud som er Kristus. Hemmeligheten i Gud som er Kristus. Her står det til kunnskap om Guds hemmelighet, det er Kristus. Jeg synes det er enda bedre når det står hemmeligheten i Gud som er Kristus. Ikke sant? Det ble jo egentlig det samme. I hvem alle visdommens og kunnskapens skatter er skjult til stede. Det er den kunnskap som hører med til Guds frykt. Hvis vi går tilbake til Titus, og ser i det andre kapittelet og 11. vers, for Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker, i den opptukte oss til å fornekte ugudelighet og de verstlige lyster, og leve tuktig og rettferdig og gudfryktig i den nuværende verden, mens vi venter på det salige håp og åpenbarelsen av den store Guds og vår frelse og Jesu Kristi herlighet. Her sier han altså at de igjen gjentar det for fjerde gang, at den hemmelighet han sier, at vi, han sier i slutten av 12. verset, at vi må leve gudfryktig i den nuværende verden, mens vi venter på det salige håp og åpenbarelsen av ikke de to store, men den store Guds og vår frelser, Jesu Kristi herlighet. Gud og vår frelser er en og samme person. Det hører med til å leve gudfryktig. Og det han skriver til Timoteus, at de skal kjenne den sannhet som hører med til Guds frykt. La oss bare ta litt videre i Titus der, i det andre verset. I håp om evig liv, som Gud, han som ikke lyver, har lovt fra evige tider. Hvis du tar for eksempel 2. Timoteus 1:1, så sier han der, Paulus, ved Guds vilje, Kristi Jesu apostel, til å kunngjøre løft om livet i Kristus Jesus. Her ser du Paulus, han taler i Titus om håp om evig liv, og så taler han i 2. Timoteus 1:1 om livet i Kristus Jesus. Livet i Kristus Jesus. Han taler at i håp om evig liv, livet i Kristus Jesus. Jeg har lyst til å snakke en gang litt mer inngående om hva er evig. Evig, det er bare en ting som er evig, nemlig, og det er Gud. Det som er fra evighet, det blir til evighet. Det som er blitt til i tid,
kommer til å forgå i tid. La det være en setning, hvis du kan huske den, minneord, ikke det heter på søndagsskolen, det som er fra evighet, det som altså ikke er skapt, det som ikke er skapt, det kan aldri forgå. Det som er skapt i tid, kommer til å forgå i tid. Her sier han altså at det er et liv i Kristus, livet i Kristus, kun gjøre løft om livet i Kristus. Og her sier han i håp om evig liv, sier han i Titus, i håp om evig liv. Hva er det evige liv? Det evige liv, det vil jeg si så sterkt jeg kan, selv om 99,9% av de religiøse vil være helt imot det jeg sier, så blåser jeg i det. Det evige liv, det er det uskapte livet i Gud. Det er det uskapte livet i Gud, det er det evige liv. Det evige liv, det er et uskapt liv. Gud er ikke skapt, han er selveksisterende. Det er det hans navn betyr. Han sier, jeg er den jeg er. Han er ikke på grunn av noe. Det har vi vært inne på før, men du leser slektsregister i Lukas og Matteus, så ser du slektsregisteren, de går hele tiden tilbake, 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 tilbake. Den ene går frem, den andre går tilbake, da. Men hvis du går tilbake, så ser du at sønn til den, sønn til den, sønn til den, sønn til den, sønn til, ikke sant, Sett, Adams sønn, Adam, Guds sønn, Gud, så står det ikke noen som han er sønn til. Han er ikke sønn til noen. Han er ikke sønn til noen. Derfor er han ikke sånn som kirken falskelig lærer, at han er evig sønn. Han er ikke evig sønn. Det er en stor løgn som kirken og alle pinsemenigheter og andre menigheter har annektert den gamle skrøna, at Jesus er evig sønn. Det står ikke ett ord i Bibelen at han er evig sønn. Tvert imot står det i Isaias 9,6 at han er evig far. Men ikke evig sønn. Han er veldig Gud evig far, men ikke evig sønn. For et eller annet sted så stopper det. Sønn til den, sønn til den, sønn til den, sønn til Sett, sønn til Adam, sønn til Gud. Og så stopper det. Så det hele begynte ikke med sønn, men det begynte med en far. Ikke sant? Det begynte med en far. Og når jeg er sønn til min far, så er det fordi at han var sønn til sin far. Men så kommer du helt tilbake til han som ikke, som begynte ikke som sønn til noen far, men som begynte som far. Derfor er ikke Jesus evig sønn, for du kan ikke begynne som sønn, du må begynne som far. For at rekka skal stoppe en gang, så må den første far, ikke sant? Som ikke skylder sin eksistens til noen, men som er som den som han sier til Moses i 2. Mose på 3. kapittel, jeg er den jeg er, det er mitt navn, det er mitt evige navn, jeg er den jeg er, som egentlig betyr ego ami huan, det betyr den selveksisterende, den som hele tiden er, eksisterer i kraft av seg selv. Det er det uskapte livet i Gud, det er det som er det evige liv. Så hvis du ser for eksempel der i Titus 3. kapittel, 3. kapittel og 7. vers, så sier han, for at vi rettferdiggjort ved hans nåde, etter håpet skulle bli arvinger til det evige liv. Arvinger til det evige liv. Det er et veldig interessant ord, hvis du tenker på det. Hvis jeg er arving til evig liv, så er ikke det noe som jeg er født med. Hvis jeg er arving til evig liv, så er det noe, et liv som ligger på utsiden av meg selv. Ikke sant? Jeg er arving til noe. Når jeg er arving til noe, så arver jeg noe som en annen har. Derfor skriver han i 1. Timoteus 1,1, Jesu Kristi apostel, skriver han, for å forkynne livet til Kristus. Han forkynte, han var apostel som skulle formidle livet i Kristus. Hvis jeg har evig liv, så må det evige liv jeg har, ha lagt i Gud fra evighet. Og kun de som har fått det livet, derfor sier Jesus, jeg gir dem evig liv, men det er ikke nødvendig å få evig liv hvis du allerede har det. Sånn som enkelte sier, alle mennesker er født med evig liv. Ja, men da trenger vi ikke å få det. Jesus sier, jeg gir dem evig liv. Det er kun en type liv som er evig. Det er det selveksisterende livet i Gud som er fra evighet. Derfor lå jeg i Gud fra evighet, og min utvelgelsestro tilskriver at det livet jeg har, det har lagt i Gud. Jeg lå som en del i hans plan fra evighet. Akkurat som Kristus lå i Gud, så lå jeg i Gud fra evighet av.
Nå skal jeg være veldig forsiktig her, altså, for da kan man lett bli stemplet som både ene og andre, selvsagt, men hva er den første skrøne i Bibelen? Hva er den første løgn i Bibelen? Den første løgn i Bibelen, det er den som Satan kom med. Den aller første løgn i Bibelen går nettopp på det som jeg snakker om. Men vi skal ta en gang og så gå litt nøyere gjennom det, men jeg bare tenkte å bare nevne det når vi er inne på dette med Titus. Han sier andre vers, første Mosebok 3, første Mosebok 3. kapittel. Kvinnen sa til slangen, andre verset, vi kan ete frukten på trærne i hagen, men om frukten på det tre som er midt i hagen, har Gud sagt, dere skal ikke ete av den og ikke røre den, for da skal dere dø. Da sa slangen til kvinnen, dere skal visselig ikke dø. Ser du? Dere skal visselig ikke dø. Det er den første løgn. Dere skal ikke dø, dere har evig liv. Gud har sagt du skal dø. Liv, det evige, det må gis det. Det må gis det uavhengig av den naturlige fødsel. Man blir ikke, en far og mor kan ikke reprodusere evig liv ved å skaffe et barn til verden. Det er en gammel religiøs skrøne. Men la oss ta det litt nøyere en annen gang. Men hvis du tar tilbake til Titus, men han sier der i det tredje kapitlet og det syvende vers, at vi skulle bli rettferdiggjort ved hans nåde, efter håpet skulle bli arvinger til det evige liv. Vi kan kun bli arvinger fordi at vi har arvet dette som lå i en annen. Man kan ikke arve seg selv. Man må arve en annen. Derfor må dette livet, det evige livet, ha lagt i en annen, og så har vi fått det til arv. Det er det som er i frelsens arv. Du finner akkurat en parallell til det. Hvis du går til Hebreerbrevet i det første kapittel, så står der i det fjerde vers om Jesus, han er blitt så meget større enn englene, som han har arvet et herligere navn fremfor dem. Hvis han har arvet et navn, så må det være fordi at dette navnet har lagt i en annen hele tiden. Ikke sant? Du kan ikke arve et navn som er ditt eget. Du arver et navn fordi at du får det ut av en annen. Det er lagt i en annen, og så får du det som en arv. Nå kommer det. Men hvis du tar Matteus 19, Matteus 19 kapittel mot slutten der et sted, så er det Jesus lover sin disipler noe greier her. Så sier han i det 29. verset, og vær den som har forlatt hus eller brødre eller søstre eller far eller mor eller barn eller aker for mitt navns skyld skal få mangfoldig igjen og arve evig liv. Arve evig liv. Ja, hvis jeg er født med evig liv, så kan vi ikke arve det. Du skal arve det. Han gir det som et løfte. Det er ikke noe automatikk i det, men det er for de som er utvalgt til dette livet. Det som han skriver her til Titus, at i håp om evig liv, som Gud, han som ikke lyver, har lovt fra evige tider. Og så sier han, men nå har han åpenbart denne hemmeligheten om det evige livet, denne hemmeligheten om utvelgelsen, at det evige livet, det følger utvelgelse. Det følger ikke fødsel til verden, men det følger utvelgelse. Han sier, han har åpenbart det i sin tid, i sitt ord, i den forkynnelse som ble meg betrodd. Og hva var det som ble han betrodd? Det var at der er et utvalgt folk av jøder og hedninger som er utvalgt i Kristus fra før verdens grunnvoll ble lagt, og som er utsett til å ha evig liv, som har vært skjult, lagt i Kristus, lagt i Gud fra evige tider, men som du overtar som en arv. Ikke sant? Han er pante på vår arv, sier han i Efeserbrevet. Den hellige ånd, han er pante på denne arven inntil eiendomsfolkets forløsning. Det er veldig viktige sannheter også å få tag i, som vi har fått som en forsmak. Og så tar vi bare et par små skriftsteder til. Hvis du går til Johannes det 10. kapittel, et underbare verse som han sier her, så sier han i det 26. verset,
25 kan du ta med. Jesus svarte dem, jeg har sagt dere det, og dere tror det ikke. De gjerninger jeg gjør i min faders navn, de vitner meg, men dere tror det ikke. Hvorfor tror dere det ikke da? Fordi dere ikke er av mine får. Mine får hører min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg, og jeg gir dem evig liv. Hvem dem? De som er mine får, og som altså hører mitt ord og følger meg. Jeg gir dem evig liv, og de skal aldri evig fortapes, og ingen skal rive dem ut av min hånd. Dette er helt utrolig sterke sannheter. Som et pant på det, så har vi fått den hellige ånd. La oss bare ta det med sammenhengsskyld i Efeserbrevet, også fordi at en del kommer til å høre kassettene. I Efeserbrevet, det første kapittel, og 13-14 vers. I ham har og dere, da dere hadde hørt sannhetens ord, evangeliet og med oss frelse. I ham har og dere, da dere var kommet til troen, fått til innseil den hellige ånd som var oss lovet, han som er pantet på vår arv, til eiendomsfolkets forløsning, hans herlighet til pris. Gud har et folk som er hans eiendomsfolk. Det er de som er mine får, sier han. Det er de han kjøpte. Det er ikke sikkert han kjøpte hele verden og ble snytt på handelen og måtte bare nøye seg med en liten promille av alt det han kjøpte. Han kjøpte alt sammen. Det var hans eiendomsfolk som han hadde skrevet ned i sin skjøte fra evighet. Han kommer med bokrullen for seila med 7 seil innvendig og utvendig. Han er lammet som er slaktet. Han er den eneste som er verdig til å åpne. Når han åpner bokrullen og bryter seilen på den, så står skjøte på hele hans eiendom. Han kan vise det, at dette skjøtet er forseglet fra evighet med 7 seil, innvendig og utvendig, og nå kan jeg bryte det og vise, jeg er mektig til å åpne, for dette er min eiendom, den er kjøpt og betalt. Og ikke en av mine får kommer til å savnes på den dagen, alt sammen kommer til å høre han til. Hvis du tar Efeserbrevet 4 og vers 30, så sier han der at gjør ikke den hellige ånds sorg, han som dere har fått til innseil, til forløsningens dag. Dette er pante. Og nå er det en hel masse skriftsteder som vi skulle ha tatt frem, som går nettopp på det. Jeg tror vi får bare si amen for denne gangen, og så heller komme litt mer inn på det neste gang. Han sier at han er Guds apostel. Han er Kristi apostel for å føre Guds utvalgte til tro. Ikke bare til tro, men Guds utvalgte skal kjenne den sannhet som hører til Guds frykt. Den sannhet. Og den sannhet, det er at det er en Gud. Denne ene Gud har fra evighet utvalgt til folk. Dette utvalgte folk, det er et folk av jøder og hedninger. Den etten, den heter Isak, men den heter Kristus. Bare den etten kan bli frelst, for kun til den etten er Abrahams velsignelse knyttet, og for at Guds For at Abrahams velsignelse skulle komme over hedningene, så vi ved troen kunne få ånden som var slovet. Han sier, disse, de sier han, dere er mine for, dem gir jeg evig liv, de kan aldri i evighet fortapes. Han sier, disse sannheden skal dere vite og ha kjennskap til. Og det er min oppgave, sier han som apostel, å føre de utvalgte til tro, ikke bare til tro, men til kunnskap om hvorfor de er kommet til troen. Og det er noe av det som er maktpåliggende for meg også. I en tid hvor det ikke finnes forkynnelse om disse viktige sannhetene. Amen.